har vært enorm stemning på Marienlyst I timen før avspark. Magisk versjon av gamle gress for noen minutter siden. Ronny Deila var borte og fyret opp Godseunionen. De har 20 kamper på rad her hjemme uten tap. Det forrige laget som vant her, de på plass også I kveld, nemlig Molde. 1-0. Matchvinner da Papati Diouf. 16. juni det. Forrige sesong en vanvittig rekke de har bygd opp på eget gress. Her har vi Vilsvik. En av 10 spillere som har spilt samtlige minutter I tippeligaen denne sesongen. Og en fryktet høyre side Strømsgodse med Storflor her og Vilsvik. Storflor med flest målgivende pasninger I tippeligaen. Her kommer Konradsen. Og så innlegget, og så det farlig, og det Sødeberg som ute med en god første involvering. Så plukkes den opp av Ola Kamara, og Strømsgodse får kampens første sjanse. Ja, en brukbar mulighet det også, når Sødeberg må ut av golden sin for å hente det innlegget fra Anders Konradsen. Nesten at Kamara plukker opp og setter den returen I tomt bur. Spennende å se Sødeberg her I kveld. Han har stått 4 tippeliga-kamper tidligere for Molde alle denne sesongen. Alle de har vunnet på eget gress. 4-3 mot Stabæk, 1-0 mot Haugesund, 2-1 mot Sogndal og 3-1 mot Odd. Så han vet ikke hvordan det å tape en tippeliga-kamp, men nå spiller han på fremmed gress. Og en kamp som selvfølgelig betyr litt mer. Spent her ute Morten på venstre sida til Molde defensivt mot Strømsgodsets veldig gode høyre side. Og det ikke også. Jo, flagget kommer sent opp. Du har en Papati Diouf her ute på venstre som nødt til å gjøre en stor jobb defensivt for å avlaste og hjelpe Knut Olav Rindarøy. Ser vi at offsiden på Øyvind Storflor korrekt. Hva tror du ligger bak at Ronny Deila ikke starter med Peter Kovac på topp? Alle hadde jo ventet store ungareren lengst fremme. Ja, det litt overraskende at de rullerer med både Keita ut og Kovac ut, men skal huske på at både Diomande Kamara har skåret like mange roller dem som det Kovac har gjort. Kan det være? Skal vi ta med oss den her først? Ja, Nuhu vinner 2 dueller. Her kommer Ola Kamara. Så til Storflor. Diomande ligger inne foran. Konradsen fyller på. Her går Diomande til vær, så det en bra heading, men der Vegard for en matchvinnende scoring mot Ulf Sandnes, og her med en viktig defensiv involvering for Molde. Og der går det fort med Strømsgodse når de kontrer. Øyvind Storflor til linja, som så ofte før. Bak der slår han Rindare rått I den duellen Diomande. Men Vegard Forren foran egen keeper. Renser til corner. Hadde vel hatt kontroll på den ballen Sødeberg om headingen hadde gått forbi. Inn her mot første stolpe. Sødeberg ute og bokser. Et voldsomt trykk fra hjemmelaget her I åpningsminuttene. God gjenvinning av Stefan Johansen høyt der oppe I banen. Her innlegget til Anders Konradsen fra tidligere. Se hvordan Sødeberg akkurat rekker å strekke seg på ballen. Men det returen som skaper den store muligheten for Ola Kamara, som plukker opp den, men Paulsen Vatsau vel som kommer I mellom. Ja, stor 22 år gamle svensken, 1,93 lang. Her Mostrøm mot Chima. Ja, vi var inne på Kovacs og valget av de to spissa, Morten. Det kan jo være en vurdering Ronny Deila gjør også, at han forventer at Molde har gjort den. Klar prioritering inn mot kampen og forventer å møte en Kovacs, og så gjør han et grep da som kan komme litt overraskende på Molde. Vilsvik skal kaste inn foran et fullt hus I Drammen. 7500 tilskuere.
disse store kampene på hjemmebane her I slutten av sesongen Strømsgodset mot Molde og Rosenborg. Se om Molde kan få fart på denne kontringen. Mathias Mostrøm stoppes av Storflo. Så tidlig opp mot Kamara. Der har Vatsev kontroll. Madsen leder ned til pappa Tedioff. Får to muligheter, men avslutningen rett på Adam Larsen Kvarasai. Ser allerede tendensen I kampen til en åpen fotballkamp som bølger begge veier. Det to lag som vil I angrep. Samtidig har jo Strømsgodset vært litt slow starters denne sesongen. Bare skåret to mål på kampens første 15 minutter. Det færrest av alle I tippeligaen, men akkurat her I kveld har de jo tatt tak I det direkte, selv om goalen ikke har kommet så langt. Berge, ja det en lekker flikk, men så offside på Daniel Skimarsjukve. Hadde jo en fantastisk kamp her, Jo Inge Berge. For Norge U21 mot Frankrike. Det typisk Berge ser etter muligheten for å stikke andre igjennom. Det samarbeidet der spennende, og et godseforsvar som ofte står høyt, kan gi Daniel Chimachoko mye rom å løpe I, og en kreativ Jo Inge Berge kan tre gjennom han. Ser vi godse I sin vante formasjon med Stefan Johansen dypt ned mellom de to midtstoppere og bekker som går veldig høyt. Det gir åpninger I korridorene bak Vilsvik som her, men Molde litt upresise da. Kan du notere også det at Molde har fem mann I farezonen som står over kampen mot Rosenborg hvis de får et gult kort der. Uten at de selvfølgelig tenker kun på det. Det Gatt, det Rindarøy, det Eikrem, det Berge og det Mostrøm. Her har vi Joshua Gatt som roter med ballen. Det jo en anvendelig spiller for Molde Gatt I dag som høyre bekk. Hva tror du tanken bak det Nei, det kan jo være en vurdering opp mot farta der ute på Godsen. Nå hadde de vel forventet Keita der ute tippe Molde da, når de gikk til denne kampen her. Så det kan ha vært en vurdering de har gjort der. Mangler eller mister jo noe med Gatt sin enorme hurtighet framover I banen. I tillegg til at Martin Linnes har vært skadet I de ukene det har vært landslagspause. Mostrøm spiller igjen til Sødeberg. Banker den ut med venstre fot, ut av banen. Molde I neste år. Bjørne Elsten på plass. Reiste seg jo etter en slag sesong Molde. Hva skjer her? Hvem først på den ballen? Shima. Han taper duellen, og så fyller Berge på! Og så det god redning av Adam Larsen Kvarasai. Og det kampens første store mulighet for Molde og Jo Inge Berge. Og den stor, selv om han kommer litt skrått på. Det Jarl André Storbekk som reagerer litt sent I bakrom. Kommer til en bra mulighet, Jo Inge Berge. Men rett på Larsen Kvarasai med venstre fot. Fra landslagstur med Ghana, Adam Larsen Kvarasai. Seier 1-0 borte mot Malawi. Her kommer hjørnesparket fra Wolf Eikrem. Heddes ut av Storflor. Jo Inge Berge hadde jo en strålende periode her I Drammen. Berge. 31 kamper, 8 mål for Godse. 2010-2011. Her får Molde et nytt hjørnespark. Berg Hesene sterk I lufta. Marienlyst publikum vil ha frispark, mener at Konradsen blir hindret av Berg Hestad. Ja, til dels være enig med dem I det. Ny corner fra Eikrem. Så denne heddes ut. Her Rindarøy med venstre fote. Sender den langt opp på tribunen. Ja, hadde jo et lignende utgangspunkt forrige sesong Molde. Reiste til Tromsø. Vant 2-0.
Det var i den 25. serierunden. Skåringer da, Vega Forø på Jo Ingeberge. Ser vi at Molde går opp og prøver så ofte de kan å låse av en kort igangsetting Strømsgodset for å ødelegge rytmen i hjemmelagets spill. Kan være fornuftig det. Få en lengre ball, få en duell der oppe i stedet. Ja, ser vi at Diomande går i duellen med Forøen. Og to lag som ønsker å stresse hverandre høyt i banen, i hvert fall i starten her. Godså med veldig høyt og aggressivt press. Mister Konradsen, Berg Hestad, Mostrøm. Nuhu er tidlig oppe. Der får Stefan Johansen frispark. Han som mistet plassen sin i startelveren på U21. Han Nordtveit ble hentet ned fra A-laget. Mister Vilsvik med oppspillet. Mostrøm timer dårlig. Nuhu. Ola Kamara spiller på tvers. Litt heldig der. Vatser får ballen unna. Gjennet seg litt ut nå, etter at Strømsgodset tok tak i kampen de første minuttene. Madsen, presis til Kamara. Oppspill. Her kommer Storflor i god posisjon. Vilsvik med innlegget mot første stolpe. Og der har du nesten mer flaks enn du fortjener, Vegard Forhøen. Overhovedet ikke kontroll. Lindrende landskamper fra Vegard Forhøen. Dette er herlig av Stefan Johansen. Han er jo ferdig med å etablere seg som Brede Hangelands makker i det norske midtforsvaret, Vegard Forhøen. Det kunne havna hvor som helst, Tor Ole, også i egen kasse. Kunne det. Flott gatt feil. Her kan Strømsgods kontre. Storflor. Se på Kamara. Er helt fri motsatt. Abdi Vare som kommer her. Nuhu stoppes av Gatt. Bra takling på ball. Skåret jo i forrige kamp. Abdi Ibrahim. Det er jo en av mange som har blitt leid ut fra Manchester City etter at de startet samarbeidet med Strømsgodset. Se her! Ja, han er litt heldig der at ikke Kamara kommer enda tettere på det innlegget. Vegard Forhøen, når han lager et digert høl i lufta. Som du sier, kan ende opp stort sett hvor som helst den. Jai Jai! Ja, Berge blir headet igjennom. Spissvinkel, Jo Inge Berge setter den! Kontrollert i mål for Molde! Fortsetter å storspille på Marienlyst. Jo Inge Berge og Molde leder 1-0. Og se hvor rolig og avbalansert han er når han setter den. Men det starter med en stygg feil av Kim André Madsen, som er i ryggen på Vilsvik. To godsespillere i samme duellen. Setter opp den muligheten for Molde og Jo Inge Berge. Se, her kommer Kim André Madsen inn i ryggen på Vilsvik. Jo Inge Berge alene med keeper. Men det er skrått hold. Det er fantastisk godt gjort når han køler den rundt Larsen Kvarasei. Ja, han er så rolig i de situasjonene der, Jo Inge Berge. Dette var sesongens åttende skåring. Molde straffer Strømsgodsets defensive feil. Og det er andre. Skal vi ta med den? Her kommer Ola Kamara. Spissvinkel, prøver et skudd, men Sødeberg forlater ikke første stolpe. Det er andre
situasjon I kampen. Det var Jo Inge Berge skal vi se på Kamara som prøver å skru inn den med yttersiden av høyrefoten. Den andre gangen at Jo Inge Berge I akkurat samme posisjon. Og han prøvde på å køle den rundt Kvarasai I stad. Nå satt den der han skulle. Helt hva Kim André Madsen skulle ut og duellere der ute etter, lurer jeg veldig på. Han hadde jo full kontroll på den situasjonen I utgangspunktet Vilsvik. I hvert fall ikke noen grunn til at Madsen skal ut der. Og igjen har Molde skåret de første 30 minuttene. Tiplingens klart beste lag I den perioden av kampen. Nå skåret 22 av sine 45 mål den første halvtimen. På samme tidsrom så har de kun sluppet inn 3 goller. Det betyr at det ofte treffer med inngangen inn til kamp, Ole Gunnar Solskjær. Det gjør det. Og det at de skårer her ute I kveld, Morten, det gjør ikke at utgangspunktet for kampen blir noe dårligere. Her kommer Nuhu. Innlegget svagt. Ender bak mål. Veldig villig til å komme fremover Razak Nuhu. Molde har hatt et veldig godt tak på Strømsgodset. Vant her I 2009. 3-1 I 2010. Thomas Holm, Tione, Jibby Fall, målskårere da. Ingen av de tre I klubben lenger. Og så 1-0 forrige sesong. Nå tilbake til 2008, comeback-sesongen til Strømsgodset I tippeligaen. Sist de slo Molde her. Ja, se på den delikate finta fra Stefan Johansen. Da vant Strømsgodset 4-0 I 2008. To mål da av Fredrik Vinsnes. Satset jo på noen rutinerte spillere med en gang de rykket opp Strømsgodset. Bergdølmo, Vinsnes. Det tror jeg var smart. Hvor det du skal her, Joshua Gatt? Ja, det ble tre mann han gikk forbi. Nummer 4 gikk ikke. Kristoffer Vilsvik. Kamara vender bort Berg Hestad. Storflor. Ja, det en smart ball. Så det ingen offside på Ola Kamara. Ingen Kovac å sikte på der inne. Skakat å si det. Det der Kovacs vanligvis dukker opp på bakre da. Ja, farlig innlegg igjen fra Vilsvik, og du har varslet for denne høyre siden til Strømsgods Torole. Det der de skaper muligheter. Ja da, det der ute det skjer mest, og det der de største farlighetene kommer. Vilsvik, Konradsen, Storflor. Statsminister Kjell Magne Bondevik på plass. Ser han Vegard Forren fortsetter å ruve I lufta. Jo Inge Berge trygg med ballen I beina. Her står Madsen riktig plassert foran Chima. Tapt en del poeng på bortebane den siste tiden Strømsgodset. Nå får de en alvorlig test på hjemmebane. Moldelag I føringen. Ny av offside av vinking der ute. Denne gangen Nuhu som kommer opp fra sin venstre bekk. Vi ser mønstre I Godsets angrepsspill med kanter som trekker inn I banen for å åpne rom utvendig for offensive bekker. Det samme plan på høyre og venstre side, det. Stadig vekk Moldelag som prøver å presse høyt der oppe og lykkes bra så langt. Har røsket litt I rytmen til Strømsgodset når de har ball I laget.
bekvem. Berge Hestad. Liker å slå de lange krosserne der med venstre foten, Vegard Foren. Gjør det veldig bra. Kanskje den beste midtstopperen I tippeligaen når det gjelder å igangsetting bakfra. Flink til å distribuere med sin venstre fot, både den lange strake som vi så eksempler på der, og det å prikke mellomrom. Der han flink. Papa Tedioff. Skuddet blokkeres av Kim-André Madsen. Her kan det bli farlig igjen. Mostrøm. Lurer Konradsen, og så kommer innlegget. Heddes unna av Razak Mehu, og skal ha frispark der. Får det av Svein-Erik Edvardsen. Men igjen så gjør Strømsgods litt sånn klønete feil på sin høyre side, som setter opp Mathias Mostrøm til det innlegget. Ute her hos Vilsvik, at det har trøblet litt for Gods I begynnelsen. Frisparket mot Papa Tedioff soleklart. At Tromsø nå leder 1-0 mot Haugesund. Tromsø som prøver å få kontakt med de tre gullkandidatene. Dere der hjemme avgjør hvem som blir banens beste spiller. Sen HLB pluss draktnummer til 1984. Det sånn at ballen må spilles ut av 16-meteren, det? Ja, det driver dommertrioen og knoter, for det der jo ikke noen 5 meter. Det et frispark, som Larsen Kvara sa I tar, så mener de at Kim-André Madsen tok ballen innenfor 16-meteren. Ikke noe I veien for å ta den innenfor, så lenge det frispark. Svein-Erik Edvardsen dømmer sin tippeliga-kamp nummer 18 for sesongen. Ingen av de øvrige dommerne har hatt like mange oppdrag. 5 straffer har han blåst. 4 røde kort. 59 gule har han delt ut. Topper de statistikkene. Det ikke så rart at han har dømt flest kamper. Espen Berntsen har dømt et straffespark flere enn sine 6. Vi ser om det blir noen viktige avgjørelser han må ta I løpet av kvelden I dette toppoppgjøret. Svein-Erik Edvardsen har vært lettdømt til nå. Berge stoppes. Av en Stefan Johansen som har åpnet kampen strålende sentralt på midten. Vinner mye dueller og treffer på det meste av passningen så langt. Vegard Foren også. Her det plass å løpe på for Rindarøy. Det blir jo en duell også mellom de to offensive bekkene, Rindarøy og Vilsvik. Nå Rindarøy borte, men Mostrøm nede på plassen hans. Konradsen. Ja, se her Abdi. Helt fri. Kamara. Drar seg innover og avslutter. Igjen I det nærmeste hjørnet, og der ligger Ola Sødeberg og venter. Fin overgang det av Strømsgodse. God passning fra Konradsen som setter opp Ibrahim og... Kamara etter hvert. Opererer jo med pissnavn I sin offisielle lagoppstilling I Strømsgodse. Ibrahim kalles bare Abdi og Diomande for Dio. Mellom stopperne hele tiden I oppspillsfasen. Stefan Johansen, Jarl-André Storbekk. Hentet hjem til norsk fotball og Strømsgodse I sommer. Ja, to U21-spillerne I duell her. Berge og Johansen. Viktige dueller, og jeg tror frisparket helt korrekt. Men også viktig at Stefan Johansen tett I ryggen på Jo Inge Berge der I overgangsfasen. For det svære høl her ute på Strømsgodses høyre side, etter at Vilsvik har vært I angrep. Frisparket som vi ser, helt riktig. Får tilsnakk der Abdi av myndig Edvardsen.
Treffer han med passningen til Kamara. Nuhu. Konradsen. Ja, det en bra ball. Ser etter en innleggsmulighet. Kommer fra Nuhu. Der foran regjerer i lufta. Men det noe som mangler når Strømsgodset kommer til innlegg. Det ikke tyngde og mange som beveger seg inn foran Sødeberg. Derfor blir det også støttepassning i stedet for innlegg der ute på Godset sin venstre side. Fra Storfjorden bra slått, og Kamara høyest på den. Det to lag dette her som har en ballbesittende stil. I følge opptas statistikker så ligger begge disse lagene på mellom 340-350 passninger i snitt per kamp. Og det så de best i tippeligaen. Molde har fått denne kampen inn i sitt spor. Og der slurver Madsen igjen, og så offside. Oi, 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 der det disse åpningene du snakker om, Tor Ole. Ja, og det svære, svære høl mellom stoppera til Strømsgodset her. Se på Storbekk, det rutinert av Jarl-André Storbekk når han tar det steget fram. Et touch mindre på Jo Inge Berge. Så Chima Chukwu alene med Larsen Kvarasei. Molde ligger kompakte nå på egen halvdel. Stefan Johansen ser etter en åpning. Se på den ballen, en fantastisk gule. Og så trøbler han litt med steglengden sin mot ballen der, Razak Nuhu. Ja, det ser ut som en perfekt passning fra Stefan Johansen. Han har sett flere av de så langt i kampen, både mot venstre, men kanskje spesielt ut hit mot høyre. Har fantastisk venstrefot. Stefan Johansen. Ja, vi har sett han skåre et par vakre frisparkmål denne sesongen. Ronny Deila med hendene i lomma. Og får triller seg imellom. Storbekk. Jeg ser at ballen blir litt for lang mot Konradsen. Det en fin bevegelse, men litt upresist det fra Storbekk. Hentet inn da rutinerte Alexander Aas ble skadet. Nordstrøm. Ålesund, Vålerenga 3-1.
bytte litt posisjoner på topp hos Molde. Papatedjuf nå helt ute til høyre. Da ligger Mostrøm til venstre. Motsatt i hva som var startoppstillingen. Ja, det det nesten gode kombinasjoner mellom Berge og Chima. Konradsen. God på små flater. Interessert å ta Daniel Berg Hestad i hånda der, Stefan Johansen. Han høyt giret, Stefan Johansen. Ikke vanskelig å se det. Har både gitt og tatt noen frispark der ute. Hatt et par svake oppspill på rad nå. Jarl André Storbekk. Strømskog så sliter med å skape sjanser på et Molde-lag som har god kontroll i øyeblikket. Så mister Johansen. Samme gjør Berge. Her kommer Nuhu. Ikke frispark til Diomande. Diop sterk i lufta. Hvem først på den? Det Adam Larsen med Karasai. Ja, jeg synes Molde så langt har lykkes tett opp mot 100% med taktikken sin. Varierer her ute med å stå høyt og trekke seg litt tilbake. Vi tar med Abdi Ibrahim. Sønderberg har virket veldig trygg til nå. Fra svenske hekken, så til Newcastle i ung alder. Ja, og Molde frustrerer både publikum litt, og til del så spiller han litt her ute. Strømsgodset nå etter en sterk åpning og en aggressiv åpning, så har de ikke samme flyten som de hadde i begynnelsen av kampen. Her kommer Vilsvik. Sødeberg ut. Han har lest spillet godt. Vært trygg til nå. Spiller karrierens største kamp, 22-åringen. Følger Konradsen på en tunnel. Ja, vi ser litt frustrasjon. Og så får Konradsen det gule kortet. Får protester. Får nok det på grunn av litt sånn gjentatte protester i godselaget nå i en periode. Her situasjonen hvor Marienlyst ville ha frispark til Diomande, og det jeg enig i. Kan godt gi blåse på det. Jorge Berge, den har Larsen Karasai kontroll på. Sitter med en sånn liten følelse av at Molde kontrollerte, roligere, mer behersket ut på her, mens vi ser et godselag som virker litt småstresset, setter hele omgangen. Litt overtenning, litt høyt gira. Det nyttig å være Molde og komme med en tilsvarende opplevelse fra Tromsø i fjor, hvor de på mange måter closet det. Abdi. Kamara. Storflor. Viser Papatedjov at også han kan jobbe defensivt. Chima.
Litt for sent ute mot Kim André Madsen. Vi ser Molde trykker laget ut, kommer hurtig etter. Men der gjør Kim André Madsen en god jobb I hvert fall mot Chima Chukwu. Det helt tydelig at Molde prøver å slå inn bak ryggen på Storbekk og Kim André Madsen når muligheten byr seg. Det gode finter, og så kommer innlegget. Det upresist fra Razak Nuhu. Det har vært litt sånn nesten med Strømsgodset så langt I denne kampen. Mye bra fram til 16-meteren. Derfra inn dårlig kvalitet. Det kan det være flere årsaker til det, Morten, men en av dem synes jeg I hvert fall så langt I kampen at de leter etter innleggsmuligheter og holder igjen, synes jeg, for mange innlegg. Kan slå innlegg, men velger andre løsninger I stedet. Og den skal vi vel ikke... Og her kan det være to. Nei, kommer ikke over ballen der, Jo Inge Berge. Det en dårlig utboksing av Adam Larsen Kvarasai da. Duell med egen spiller. Ballen høyt på Moldes halvdel. Ja, hva skjedde der? Hjemmefansen skriker på et kort. Fargen gul. Og det går til Joshua Gatt. Usikker på hva som skjedde der. Hørte bare fansen som sitter der borte begynte å skrike noe voldsomt. Vi ser. Tja. Det ikke noe veldig stygt det han gjør Joshua Gatt. Det likevel litt overrasket over at Edvardsen ikke lar spillet gå, så ta og hente opp igjen den situasjonen etterpå eventuelt. Men ok, da får de et frispark I god posisjon da. Sesongens tredje gule for Joshua Gatt. Og her, oi, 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 redning på streken. Her foran igjen som heter ut. Ah, hodestyrken hans har vist seg gull verdt for det norske landslaget. Og ikke minst for Molde. Den så jeg I mål. Ja, den ballen vel på vei rett inn I goalen. Så hvis ikke foran tar den, så det scoring. Ikke det da, tror jeg? Det ser ut som den sklir inn I bortre hjørnet. Ja, det Eikrem som først på ballen og header den mot eget mål. Og der Vegard Forhund og leser den situasjonen perfekt. Åh, her spiller Jarl André Solbekk på høy risiko. Vilsvik. Berg Hestad blokkerer innlegget. Joshua Gatt var en av disse fem Molde-spillerne I farezonen. Nå ute av oppgjøret mot Rosenborg. Vi har gode alternativer på høyrebekken der. Både Lindnes og Magne Simonsen. Kommer det lange kastet. Igjen foran høyest. Og da fikk vel Dodgekall og sitt... Var I tredje gule I går, så det 1-1 I den statistikken der også, før kamp til helgen. Helt riktig. Ja, så Chima heldig, drar seg forbi. Konradsen heldig han også, den havner hos Vilsvik og ikke hos en med hvit trøye. Men...
Strømskotse bør nok kaste inn på Petter Kovac etter hvert for å gi Vega for en mer press i luftrommet. Han har vært helt suveren på alt som har vært av innlegg og lange baller. Abdi ser etter en skuddmulighet. Den kommer også, men retningen for dårlig. Petter Kovac. Ingen overraskelse om vi får se han etter pausen. Klarer Vega foran å være stabil på det nivået han har vært nå en lengre periode. Så kommer det utenlandske klubber på banen, er helt sikker på. Venstrebein midtstopper med slik duellstyrke. Kan også slå gode frispark direkte i mål. Han har stort ferdighetsrepertoar. Heldig som får fram den. Konradsen. Hektes litt opp. Den kan havne hos Vilsvik i duell med Rindarøy. Legger igjen til Storflor. Det et bra innlegg. Men Vega Foren står der og header unna. Ja, han gjør det så langt i kampen. Han ruver foran egen keeper der inne, Vegard Forre. Det har vært viktig så langt. Så klakken til Vilsvik, innlegget til Øyvind Storflor. Ikke gærent, men Forre har kontroll. Dere der hjemme avgjør hvem som blir banens beste spiller. Stem, send H eller B, pluss draktnummer til 1984. Det ser ut til å være en veldig sånn tydelig strategi fra Molde sin side i oppspillsfasen til Strømsgodset, at de prøver å nekte Stefan Johansen ballen nå så ofte som mulig. Frekt UNL fra Chima, som drar seg helt ned til linja, men Nuhu holder klimrende følge. Bra pappa Tedioff. Herlig vending fra Stefan Johansen, lurer Wolf Eikrem. Det var ikke så mange gode bevegelser å slå på der. Nei, det lugger litt da i overgangen til Strømsgodset. Litt frustrert Stefan Johansen, som ikke finner noe godt alternativ. Eikrem løper til Konradsen, Jo Inge Berge. Eikrem ikke klart å dominere dette oppgjøret så langt. Det en feil fra Johansen. Molde frustrerer Strømsgodset. Hatt brukbar kontroll etter 1-0-skåringen. Morgen, mer tippeliga fotball på TV2 Zebra. Alltid en attraksjon å se Fredrikstad spille hjemme. Brann fra Bergen kommer på besøk. Vi er i gang fra klokka 18.30. Et minutt til pause. Inn i en litt seig periode her, hvor begge lag slår bort mye enkle baller. Ja, her har Strømsgodset tømt midtbanen sin. Oi, så får Jo Inge Bergen den. Er alene med keeper. Holder seg på beina, spissvinkel, Jo Inge Berge, hva velger du å gjøre her? Spiller på tvers, og der kommer Mostrøm, og det veldig nære 2-0 til Molde. Han skal ikke ha for at han forsøker å filme til seg noen straffe der, Jo Inge Berge, for han er ute av balanse, men velger å stå på beina og fortsette. Blir meget interessant å se om igjen.
Der lå 2-0 veldig, veldig nære. Jo Inge Berge helt alene med Adam Larsen Kvarasai. Det begynner igjen med en liten feil av Kim André Madsen. Ikke så liten heller når han bommer på ballen, så blir det touchet litt for langt, men han holder seg på beina. Helt enig, Morten. Det er bra at den står på beina. Og så nesten så han klarer å prikke Mostrøm. Her ser det fra en bedre vinkel. Her kommer han ut. Ja. Skal i hvert fall ha for at han ikke søker beinet til Adam Larsen Kvarasai i den situasjonen her. Her får han veldig fort straffespark, Jo Inge Berge. Det er en sånn klassisk situasjon det. Og han er fair. Han står på beina. Får ikke betalt. Det ble ikke scoring, men han... Det er tre bytter i pause her. Ja, og her må Strømsgodse fremover. Skal de være med i kampen om seriegullet, så... Må de skåre mål i den andre omgangen. Hvem går ned i midtbaneleddet til Strømsgodset? Så er det Ola Kamara. Kan vel se sånn ut? Det er noe Kamara som indreløper her i andre omgang. Eller som en hengende spiss bakom Petter Kovac. Vi får se litt hvordan dette starter. Kovac lykkes med sin første involvering. Muhu. Der har forhånd kontroll. Samtidig er Kovac i offside. Så skal jeg passe på å rette en unnskyldning til dommertrioen, som jeg mente gjorde en feil i første omgang. Det viste seg da å være min feil og ikke dommertrioens feil. Når det tas frispark fra innenfor egen 16, så skal ballen utenfor. Så Edvardsen, jeg tok feil, du hadde rett. Som vanlig. Som vanlig får vi vel kanskje si. Nei, det var ufri mot deg, Ole. Og hjemme kan tydeligvis reglene i hvert fall. Konradsen til Kamara. Dette er bra spill av Strømsgodset. Og så kommer Vilsvik, men der er forhånd. Langs gresset også, ikke bare i lufta. Vi ser da om Vegard forhånd står imot like godt foran. Eget mål i andre omgang, nå når han får Petter Kovac og Strime der inne. Spiller mot Elva, mot sin store skare av hjemmefans i den andre omgangen. Strømsgodset, her kommer det lange kast, og det er Kovac der, og så vinner han i lufta. Og her, Johansen, og så er det en styring, og så går den utenfor. Og det er veldig nære mål fra Ola Kamara. Han treffer bra med høyre foten ute i returrommet der Stefan Johansen etter den klareringen fra Diouf. Ola Kamara flikker den nesten i hjørnet bak Sødeberg. Og plutselig så vi Strømsgodset vinne en hovedduell innenfor 16-meteren til Molde. Petter Kovac var mann. Her kommer Kamara. Det er jo et helt ventet kampbilde. Samtidig så kommer Molde til å få kontringsmulighetene. Utrolig spennende 45 minutter foran oss. Her er Kovac. Og så blir Ola Kamara liggende. Johansen vinner ballen tilbake. De fortsetter å spille. Kamara er på beina igjen. Diouf. Berge, Chima. Og nesten til Linnes, men Chima fortsetter. Og jobber fram et hjørnespark. Utviklet seg flott denne sesongen, Daniel Chima Chukwu. Tatt ansvar når toppskårer Angana har vært skadet. Her er situasjonen hvor publikum i Drammen ropte på straffespark. Er vel ikke noe straffespark. Han er i duellen der, Vegard Forhen, og enig med Edvardsen. Manu Keita, tre skåringer har han denne sesongen. Har stort tempo. Og der hindrer Daniel Berg Hestad overgangen, og han får det gule kortet. En av de som ikke var i faresonen hos Molde.
sterkt gjort av Mohamed Keita, som kommer seg hele veien dit og stoppes ureglementert. Det er å ta fra Keita en god overgangsmulighet. Strømskog som skåret i 24 av 25 tippeliga-kamper denne sesongen. Her er Storflor. Ja, det kommer til å bli et vanvittig trykk her fra de mørke blå. Det ligner litt rammer på starten i første omgang, hvor Godse gikk voldsomt ut og trykket Molde bakpå. For Molde sin del, viktig da, at de står imot trøkket her nå i begynnelsen av omgangen. Det vil komme svære høl og store overgangsmuligheter her etter hvert. Det tror jeg ikke det noen tvil om. Kovac i offside. Ja, hårfin. Det er ikke kjent som noen bakromspiss, Petter Kovac. Farlig som får god innlegg fra kanten. Kjellaksen finner Kamara. Keita mister. Kan kontringen komme? Berge, Eikrem, Diof. Dette er bra spill av Molde. Stor plass her ute for Rindarøy, som tar løpet. Nydelig passning fra Eikrem. Molde med tre spillere inne i feltet. Kima. Mostrøm. Her er Jo Inge Berge. Klarer ikke å tråkle den igjennom. Keita med en bra ball til Storflor. Målgivende passninger i tippeligaen så langt. Øyvind Storflor med 9. Vant jo også den ligaen forrige sesong med 12. Jonge Berge står med 6 for Molde, har flest. Strøm til Storflor. Ja, flott fotarbeid av Ola Kamara. Her kommer Konradsen Fille på, men stoppes av Vegard Forhen. Voldsomt trykk nå fra hjemmefansen rundt alle avgjørelser som ikke går Godses vei. Jeg tror Edvardsen gjør rett igjen. Ser ut som Forhen er på ball. Det har vært livlig. Vanskelig ball mot Storflor. Han har satt fart på hjemmelaget Mohamed Keita etter innhoppet her. Hansen ensom. Prøver å finne Kamara, men har stykker. Vinner den neste duellen. Rindarøy, ja, den er interessant. Kima er hurtig. Oh, prøver å dra den forbi Jarl-André Storbekk. Sånne situasjoner kommer det til å bli mange av. Altså, driller Madsen som bakerste mann. Ja, det frisparket der er jeg ikke sikker på. Nei, den ser veldig billig ut. Gjør den ikke det da? Her er Vilsvik med innlegget. Sødeberg holder. Som han har gjort hele kampen, har stått bunnsolid bak der Sødeberg. Ikke gitt returer. Holder det som kommer av innlegg. Men se hvordan den rader opp den. Vilsvik med et hardt innlegg foran goalen. Mulig Molde ble snytt for en situasjon alene med keeper der. Det var meg som så ut som Kima skulle ha et frisparket.
Jeg helt enig. Pappa Teddy off. Alle på Molde-benken nå var på beina, så de var enige med deg, Morten. Ja, lekkert gjort av Keita. Stor plass her for Nuhu. Solskjær litt mer aktiv på sidelinja nå. Satt det stort sett rolig. Funderte. Leste kampbildet i første omgang. Ja, Mostrøm med en viktig defensiv jobb. Strømsgodset har gjort om litt på formasjonen sin. Spiller nå med Ola Kamara som en ren mellomromspiss bak Peter Kovacs. Mens Anders Konradsen da i litt større grad balanserer det hele sammen med Stefan Johansen. Selv om Konradsen også går mye framover i et av godselaget. Kyma flink til å holde på ballen. Mostrøm liker å dra seg innover og fyre løs med høyre foten. Velger pappa Teddy off. Og så er det Eikrem. En bra ball til pappa T. Og der ligger litt av spisskompetansen til Magnus Wolf Eikrem. Se hvor fint han skipper igjennom det. Den passningen til pappa Tredjehoff. Det er millimeterpresist. Det er et voldsomt passningsreportoar denne karen her. Så har det veldig mange dødballer for Molde. Og der er det nesten! For pappa Teddy opp. Han kommer så rett på Larsen Kvarasai i den headinga at han kontrollerer den over. Skåret jo her sammen med navnebror Mame i 2009. Og så er det nær igjen. Der er det forren som går over ende, roper på straffe. Spørsmålet er om ikke Kim André Madsen er for sent ute i duellen og holder igjen Vegard Forhen. Så det går an å diskutere det. Muligheten til Berg Hestad på bakre stolpe er jo forholdsvis stor. Se på Molde helt bevisst. Det her står høyt opp. Vil prøve å låse Strømsgodset. Går bredt ut med stopperne og lar Stefan Johansen styre. Her var han upresis. Lindnes. Rett i beina til Storflor. Se på Vega foran. Vanens gigant så langt de første 57 minuttene. Rindarøy mister. Virker som Strømsgodset har løpt fra seg litt. Litt den samme utviklingen som vi så før pause, det. Emanuel Ekpo gjør seg klar for Molde. Her er de litt ubalanse, Vilsvik. Dårlig flyt i overgangsspillet til Godse gjør at Molde kommer seg på rett side. Eikrem. Ja, den er farlig. Endrer retning. Han endrer ikke retning, det var bare en voldsom skru. Voldsom skru med yttersida av høyrefoten til Eikrem. Jeg tror vel at Larsen Kvarasai har brukbar kontroll på han allikevel. Deilig fra Stefan Johansen til Vilsvik. Berg Hestad, viktig defensiv jobb, setter i gang Mostrøm. Eikrem spiller enkelt til Lindnes. Ja, herlig gjort av Martin Lindnes.
ballen mot Mostrøm for upresis. Han flink til å komme bakfra der, Martin Lindnes fra sin høyre bekkposisjon. God spiller offensivt med stor fart. Her er det plass for Vilsvik. Slå innlegg mot Kovac. Det kommer der foran! Ja, så har han marginene med seg nok en gang. Og der ligger Peter Kovac og lurer rett bak ryggen til Vegard Forre. Det er jo her det er så viktig som midtstopper å ha oversikt på folk i boksen og markere ut de som kommer. Jeg er ikke sikker på om Forre har full kontroll på det som skjer bak ryggen sin der. Corner for Strømsgodset. Stefan Johansen. Kovac er på bakerste. Forren heder unna. Konradsen, han fikk ikke det han prøvde på der. Det må jo være frispark mot Konradsen. Det er litt skummelt. Konradsen har gult kort fra første omgang. Som skal være litt forsiktig der, siden han har det gule kortet. Kommer alt for sent inn i duellen med Mathias Mostrøm. Ja, her er det noen viktige dommeravgjørelser som hele tiden går Strømsgodsets vei. Da hadde frisparksituasjonen med Chima, da straffesituasjonen med Forren, og nå kunne Konradsen ha vært utvist. Ut med Berg Hestad. Og inn med Emanuel Ekpo. Startet sist mot Ulf Sandnes. Som da skal inn og balansere Moldes midtbane her sammen med Magnus Wolf Eikre. Molde i ferd med å få fram et nytt resultat på kunstgress. Alle de fem bortekampene de har tapt har vært på naturgress. En seier, to avgjorte så langt på kunstgress. Hva får de her? Det vet vi snart. Det er en halvtime igjen med fotball, og Strømsgodset de må presse på. Her er Konradsen, og så er det Keita, og så er det en kjemperedning av Søderberg! Ute i full strekk, og slår den ned til Peter Kovac. Nuhu! Stoppes av Linnes. Mohamed Keita fikk den hardt på mål. De jo fedder unna. Godse holder trykket oppe. Her er Kovac med Forren i ryggen. Forren vinner duellen. Og så kan kontringen komme ved Chima. Ja, begynner å kjenne igjen Strømsgodse litt nå. Innlegget kommer tettere. Peter Kovac er en trussel der inne. Ikke kommet til noen ren avslutning enda, men han er i nærheten, og her er det Keita som henter opp en annen ball. Det er en fantastisk redning av Søderberg. Det skuddet kommer fra Klosshold, han reagerer superraskt når han tar den. Slipper Madsen den inn til Karasai. God kommunikasjon, fin igangsetting. Offside på Kovac når Stefan Johansen prøver å trene igjennom. Derfor stopper Edvardsen den. Det er riktig det. Chima. Fin vending. Så Jo Inge Berge! Oho, der er en stor åpning, og han ser den. Sikter på det lengste krysset, Jo Inge Berge. Og det er Berge som kommer til de store mulighetene for Molde. Også her etter pause. Se på den. Er ikke mange centimeter unna. Tre den opp i lengste kryss. Johansen på plass. Det er jo mange aktuelle landslagsspillere her, både på A og U21. Så smeller det fra distanse. Igjen blokkeres det fra Vegard Forre.
Madsen. Konradsen. Keita mot Linnes. Interessant duell. Keita på frispark. Skal Øyvind Storflor slå sesongens 10. målgivende pasning. Strømsgodset trenger det nå mer enn noen gang. Venstre om i været, og så Kovac der. Brasseforsøket fra Keita. Lite vellykket. Roper pappa Teddy Hoff ut mot krittet. Ole Gunnar Solskjær, slik at Søderberg kan sikte med utspillene mot han. Vil ha vinkel på den lange passningen. Du slipper å få et eventuelt brudd inne i banen da. Kim André Madsen har hatt en veldig variabel kamp. Men det en veldig tydelig strategi igjen. Han var inne på det i første omgang også. Fra Molde sin side nekter Stefan Johansen så ofte som mulig i oppspillsfasen og la Jarl André Storbekk og Kim André Madsen få lov å avansere fram og spille opp. De har ikke samme kvaliteten i passningene sine framover i banen, de to midtstoppera. Slipper Muhu, Eikrem, stikker inn beinet på riktig tidspunkt. Kampene. Mange viktige bidrag for Molde i løpet av kampen. Han var farlig på den forrige corneren. Han forrige kom svevende på bakerste stolpe. Han lister seg opp igjen. Her en god kontringsmulighet for Strømsgodset. Storflor. Ja, en lang berøring. Berge bryter. Molde har hele laget på riktig side. Ja, bra Berge, pappa Teddy Hoff, Chima. Flott motsak med utsiden av foten. Moström i god posisjon. Får ballen der, Mathias Moström. Så sikter han i avslutningsøyeblikket. Men de kontrer i de enorme høla som oppstår etter bekkene til Strømsgodset, som feier i angrep. Storflor prøver å finne Kovac tidlig. Karriere i begge disse klubbene. Nå sportsjef i Strømsgodset. Corneren slås inn, og Vegard Forren der. Det hakk i plata hver gang ballen blir slått inn. Forren header den ut. Ja, han har en magnet på toppen der i dag, Forren. Det aller meste havner på hodet hans. Her møter han Kovac, og da er det ikke like lett, men ingen beveger seg bak. Duellet.
Eiker Indarøy, bommer med passningen. Eikrem med god pass. Som vanlig høy treffprosent på passningene. Magnus Wolff Eikrem. Kamara. God defensiv jobb av Magnus Wolff Eikrem. Litt hissig der, synes jeg, Martin Linnes, når han går forbi pappa Teddy Hoff, som er hardt presset. Gir en overgang til Strømsgodset motsatt vei. Skulle Molde klare alle tre poengene her, så vil de ha to poeng til gode på Strømsgodset på Rosenborg etter 26 kamper. Molde har Rosenborg hjemme i neste kamp, så Tromsø borte, Hønefoss hjemme og Fredrikstad borte. Joge Berge mot Mostrøm, som kommer seg innenfor. Mathias Mostrøm skyter rett på Adam Larsen Karasai. Konradsen. Kamara skal teste et skudd. Keita går seg fast. Storbekk framover, angriper med veldig mange spillere. Vilsvik med innlegget. Forren får hodet på den. Se på pappa Teddy Hoff. Klinker til, og så kommer en hard takling. Og det gule kortet kommer. Det har vært solid defensiv jobbing av pappa Teddy Hoff og Mathias Mostrøm på kantene til Molde. Det har vært viktig for Molde sin del. Han er jo både på ball og beinet til Keita, så det frisparket er greit det. Ellers så var jo Mostrøm alene med Larsen Karasai. Det er kjempehøl og store rom for kontringer for Molde sin del. Jeg håper for Godset sin del at Keita er så han kan spille videre. Hvis ikke så er det siste bytte for Godset. Her er muligheten til Mathias Mostrøm. Se hvor fint Jo Inge Berge trener igjen nå. Kommer litt skrått på Larsen Karasai da. Prøver å skyte i skuddet, men skyte i steget heter det Langley, gjør ikke det? Jo, det er ikke noe hardt skudd. Det er nesten så det går inn. Nesten så det går inn. For han skyter i det Larsen Karasai er på vei over. Stefan Johansen eller Øyvind Storflor. Mens Keita støttes av banen. Se hvordan han klarer å tråkke ned på foten. Venstre eller høyre bein. Kan det være mulighet med et innlegg også i stedet for direkte skudd. Spennende å se hvordan Strømsgodset løser denne situasjonen. Ja, der går løpene. Så prøver en gang til. Det blir innlegg, og det blir uten adresse. Strømsgodset fortsetter å svikte i de avgjørende situasjonene, og det ser ut som Keita er ferdig. Hjelpes i garderoben. I øyeblikket er Strømsgodset 10 mann. Mens Boateng gjør seg klar. Så er det Kovac som får lov å fortsette i den situasjonen. Utfordrer forren og får lagt inn foran. Men der er Ola Søderberg og leser spillet bra. En litt merkelig situasjon. Ser ut som
Vadsøv skal ha frispark, men Kovacs får fortsette han. Råter Storbrekk det til. Ingen offside på Moström som alene igjennom Mathias Moström. Og så kommer Adam Larsen bare seg ut og redder. Det gjøres feil på feil bak hos Strømskotse. Kanonredning av Larsen Kvarasai som holder Godse inn I kampen nå. Kamara. Uhu. Går seg fast gang på gang. Vinner Ola Kamara ball tilbake fra pappa Tedjov som begynner å bli sliten. Og her Konrad Snedman. Sikter på det lengste hjørnet, men Vega Forren står I veien. Og kvarteret gjenstår. Det den største muligheten Strømskots har hatt her etter pause. Konradsen på skuddhold her. Da gjør Godse da sitt siste bytte. Inn med Boateng og ut med Keita. Her Konradsen sin skuddmulighet. Men hvem I veien? Ikke overraskende at det Vega Forren. Stor flår. Og så ut fra Vadsøv. Johansen. Storflor trives I de posisjonene her. Han går forbi Linnes veldig enkelt og blir hektet utenfor 16-meteren. Og Linnes kan vel ha gult kort. Ute med armen. Helt klart frispark det. Ny stor dødballmulighet for Øyvind Storflor og Strømskotse. Forrige ble utnyttet dårlig. Den slås inn. På Vega Forren. Det var greit å prøve å sikte et annet sted. Forren har vært outstanding. Ja, han har vært voldsom. Han har ruva veldig der bak I dag, Forren. Spiller nok med økt selvtillit etter en flott landslagsopplevelse. Ja, herlig fint av Shima. Så kommer han seg innenfor. Det stoppes I siste liten av Storflor. Boateng. Bra ball til Kamara. Kommer Hansen. Stefan Johansen nå ute til venstre. Kombinerer de to X-mode Glimt-spillerne veldig bra. Innlegget, hvor havner det? Ah, bak mål! Prøver å hedde den tilbake. Vilsvik. Da kommer et nytt grep fra Molde-benken. Med David-Claude Anga tilgjengelig og tilbake. Så det en spennende comeback her nå med de store høla som I Strømskotse sitt lag. Står med 12 mål I tippeligaen på 23 matcher. Da har hardt taklet I cupkampen mot Tromsø. Agal har hatt trøbbel med en ankel. Da flyttes Daniel Chima-Chukwu ut venstre kant. Og Agal inn I sin vante spissposisjon. Tre afrikanere på topp hos Molde. Storbekk mot Kovac. Hedder den ned mot Stefan Johansen. Han må lage Molde mange frispark utenfor egen 16 meter. Ja, det litt klønete da av pappa Tedjof I den situasjonen der. Også han har gult kort. Og
Här får vi se. Stor flår. Keeper bokser. Det är många spelare föran sig Söderberg. Ingen offside på Boateng. Da har altså Stefan Johansen gått hakket lenger fram I banen, kan det se ut som. Spiller venstre kant her ute, der hvor Keita opererte før han ble skadet. Og Boateng går inn I den sentrale midtbanerollen. Fotball kveld, 22.45 med Julie Strømsvåg. Alt fra denne spennende runden får du der. Her vi Stefan Johansen på jakt etter en utligning. Kommer seg forbi, og innlegget bra! Og så roper seg på straffespark. Edvardsen blåser ikke. Kamara mener han blir dyttet. Innlegget kommer igjen. Forren heter ut. Og så en befriende klarering fra Papa Tedioff. Han begynner å bli sliten nå, pappa Tedioff. Taper mange nærkamper. Slår Nuhu ballen rett I beina til Eikrem. Trykker Johansen til. Boateng vinner I lufta. Pappa Tedioff den neste duellen. Kriging og offervilje blant Molde-spilleren I øyeblikket. Ekpo, ja, dette gjør han glimrende. Fordel av ballen. Og så kommer Nuhu seg inn I situasjonen og leverer en vakker sklitakling. Ja, det tight og det mye tøffe dueller utpå her I øyeblikket. To lag som vil veldig mye. Matsau rett I beina til Vilsvik. Kovac vinker der inne. Så kommer innlegget, og Söderberg der med en lang arm. Ut av posisjon, Kamara! Men igjen Vegard Forren der inne og rydder opp, også når Söderberg ute av gollen. Skal vi se på pappa Tedioff. Kommer ikke forbi Razak Nuhu, Madsen. Nå det mange slitne bein oppe her. Vi nærmer oss 83 minutter, cirka 10 minutter igjen da. 7 pluss tillegg. Han ga han. Hopper unna taklingsforsøket. Perfekt for David Kloagan. Kom inn her mot slitne forsvarsspillere. Skulle Strømsgodset hatt straffespark? Her får vi svaret. Det Knut Olav Rindberg som I ryggen på Ola Kamara. Og det kontakt der inne. Ikke helt ulik den situasjonen som Molde ropte på straffespark, selv om det var på dødball. Så Kamara overspiller litt der også. Kjenner han får en arm I ryggen og stuper fram. Han ga han. Shima ligger motsatt. Er nesten. Spiller Molde klokt. Vet at klokka jobber for de.
Johansen, Kamara. Molde ligger godt utenfor egen 16 meter, forsvarer seg. Diop får tåa på den. Johansen. Berge vil ha frispark, får ikke det. Stefan Johansen. Her ute er det plass for Vilsvik, men Rindarøy er først på ballen. Klarerer presist til Chima. Da 2-0-kontringen kommer her. Nei, det er for upresist. Ja, han blir for upresist, som er sliten i angrepset til Moldo. Chima og Papa Tedioff har løpt mange meter her ute. Det er en kast etter fotballkampen. Sturla Dyrigo på plass med 21-nyhetene her på TV2. I kveldens hovedsending nå straks får du se unike bilder av de tøffeste av de tøffe. Vi er med når norske spesialsoldater slår til mot Taliban. Før nyhetene skal vi ha med oss avslutningsminuttene i Drammen. Konradsen, Ola Kamara. Kovac ligger inne i feltet. Kamara ut til Storflor, så kommer innlegg, og her er Kovac høyest! Vilsvik, og så Konradsen i ubalanse idet han avslutter. Det er angrepsfotball sånn som Godse vil ha det. Til innlegg, Kovacs klarer ikke å komme over ballen og få avslutta sjøl. Konradsen feier det skuddet over mål. Molde vant 1-0 her 16. juni. Siden er ingen lag som har klart å ta tre poeng i Drammen. 20 kamper på rad har gått så godt uten å tape. Her er de i kjempetrøbbel. Det er fortsatt tid å gjøre det på. Klokka tikker mot 87 minutter. Den svinger sin, og det er et bra innlegg. Nå er det Vatsheim som er høyest. Storbekk kommer en lange opp mot Kovac. Sødeberg tidlig ut. Han har vært meget god i mål. Ja, imponerende kamp av unggutten Sødeberg, må si det. Vi var litt spente, Morten, på om han var klar for anledningen. Det var han uten tvil. Spilt gode kamper hjemme på Molde stadion tidlig. Dette er noe helt annet, og han har vært strålende. Det kan vi også si om Adam Larsen Kvarasai i det andre målet, som har på mange måter holdt Strømsgodset inne i kampen her i andre omgang. Han har hatt 2-3 ordentlig svære muligheter Molde til å få 2-0. Her kommer Strømsgodset, Storflor. Rindarøy ligger riktig plassert. Strømsgodset klarer å vaske fram en sjanse eller to til. Kanskje mange virkelig store. Keita fikk en. Her er en mulighet. Det er bedre vinkel nå for venstrefoten til Stefan Johansen enn det har vært ved de forrige frisparkene. Men kanskje litt for langt hold til at han skårer på et skudd derfra. Det er mulig. Det er mulig. Storflor i stedet mot Kamara, som header på tvers, og her er det skåring fra Jarl André Storbekk! Og der er det! Ser ut som Molde-forsvaret venter et skudd. I stedet så kommer det noe som ligner på en innertrekk. Ola Kamara header på tvers, og så er Jarl André Storbekk der og banker inn 1-1. Og det er veldig, veldig mye fokus rundt Peter Kovacs når det frisparket går. I stedet er det Ola Kamara som henter den ned til Jarl André Storbekk. Det er godt gjort å vri den inn i gålen og hente den opp.
tilbake med venstre foten. 1-1. Og da lever denne kampen veldig da, de siste minutter her. Og her kommer Linnes. Sålefinte, og det tror jeg corner, ja. Og det blir jo tilleggsminutter her også, og skåringen kommer så sent. Det tar tid å få spillet i gang igjen. Det var mange Molde-spillere også, som var irriterte over frisparket som Edvardsen blåste. Duellen til Paulsen Vadsøg, litt for tøff. I ryggen på Are Kovacs. Nok om det. Legges til minimum 3 minutter. Nei, i hvert fall ikke for mye. Sima. Og her, det farlig! Og det for en! Ja, det hadde gjort seg om han hadde satt den i motsatt ende der. Da måtte vi begynne å diskutere en tid på spillebørsen, Tor Ole. Det hadde vært frikken over Ian for Vegard Forhen i en stor kamp. Løftes fremover av hjemmefansen nå, Strømsgodset, men Konradsen mister til Berge. Tippeliga-tabellen i øyeblikket. Rosenborg 52, Molde 52, Strømsgodset 49. Dere der hjemme, dere skjønner fotball. Vegard Forhen, banens beste, 75% av stemmene. Ja, det er ingen flere komplimenter å dele ut vel til Forhen. Det har vært outstanding i 90 minutter. Drar Vadsøg på seg et gult kort for å drøye tida. Får vi en målsjanse til i dette oppgjøret? Det er spørsmålet. Minimum 3 tilleggsminutter. Ja, den går helt bort til Chima. Her kan Molde skape noe. David Kloangan, skal han gjøre det? Drar seg forbi. Chima, innlegget. Og så Eikrem. Stoppes av Boateng. Da kan Strømsgodset kontre. Kovacs. Ja, slås den på en berøring mot Ola Kamara. Her kommer Storflor, her kommer Nuhu. Ola Kamara. Ja, så er han unøyaktig rett i beina til Martin Linde. Jeg synes det er Molde da, som kan sette i gang en kontring. Ja, vi får noen interessante uker i slutten av denne tippeliga-sesongen. Kanskje kan Tromsø melde seg på bakfra også. Vi må ikke glemme at de har en kamp mindre spilt enn de andre lagene. Ikke noe frispark der til Kovac. Johansen plukker opp. Innlegget kommer inn der, og så er Kovac inne foran! Vil ha straffespark. Edvardsen bare rister på hodet. Ja, det er en brukbar mulighet for Peter Kovacs. Han kommer ikke inn på den, og straffe er en neppe. Men innlegget fra Stefan Johansen er presist. Rytter seg plass der inne Kovacs, men nei, det er ingen straffe, synes jeg. Solskjær ser fornøyd ut, klapper. Og der sier så Henrik Edvardsen at dette her er...